Han har flashen, så kan vi ha. Han er jo nede. Herregud. Deploying flashbang. Du har min. Jeg tror jeg er på tre, ja. Han går i namen. Bare roterer. Ja. Du er oppe. Haha, en setter oppe og står flank. Skjøter den. Ja, den første. Kan være folklift. Den er sikkert ut mid. Amen. Nei, siste var mid. Highway. Han er bort med highway. Flash og highway. Deploying flashbang. Nå vet han hvor dere begge er. Han er den kommer kan. Vi ser han ikke highway lenger. 20 sek. Men stigen, stigen. Sight. Oppå. Han er, hoppa ned. Nice. Bra jobb, ass. Typ 3. Nice.